Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Det er samme dag som jeg spilte inn Mystery Boxen, derfor jeg har fortsatt hes. Men uansett, i dag så skal vi åpne en spennende pakke som jeg har faktisk vunnet i en konkurranse på Pavfru sin Instagram. For å være helt ærlig, så husker jeg ikke at jeg har deltatt på denne konkurransen i det hele tatt en gang. Og når jeg vant, så skjønte jeg faktisk ikke hva jeg hadde vunnet. Så jeg var litt sånn, hva er det her? Men før vi fortsetter, ta gjerne og like denne videoen hvis du liker videoene mine, det betyr veldig mye. Og ta gjerne og abonner på kanalen hvis du er ny og følger for det også. En annen ting er jo at jeg har fått noe på kanalen som heter Supertakk. Og det er en måte å støtte kanalen på til dere som ikke ønsker å være medlem, men som rett og slett ønsker å støtte kanalen med engangssum. Jeg kommer til å slenge inn alle sånne supertakk jeg får i videoene mine for å takke dere ekstra mye, dere som velger å støtte kanalen. Det samme gjelder jo nye medlemskap på kanalen, og de får jo navnet sitt i slutten av videoen på alle videoene mine, og så får de i starten av videoen hvis de er helt nye eller resubber da. Så da vet dere det. Jeg vet fortsatt ikke helt hvordan det funker, men jeg forstår det slik at det er en kommentar som gjør at når du skriver en kommentar og legger inn støtta, så kommer det opp med summen du har liksom støtta med, og kommentaren din utvidet da. Ikke la oss bruke for mye tid på å snakke. Vi skal åpne den her, for jeg har hatt den ganske lenge. Jeg har hatt den siden slutten av mars her eller noe, og nå er det slutten av april. Men jeg har bare ikke hatt tid til å lage denne videoen her, jeg har følt. Jeg har liksom ikke hatt tid til å prioritere det. Det kommer til å ta litt tid å ordne og prøve ut det greiene her. Uansett, la oss åpne opp. Her har vi opplegget. Og jeg skjønte heller ikke at denne dingsemomsen her var verdt så sykt mye. Jeg mener jo at det sto på nettet at den her kostet 9000 kroner. Og jeg kommer til å finne prisen, så dere får pris opp i hjørnet her, så dere ser prisen på den. Jeg var sånn, åh, er det PC? Men det er faktisk Wi-Fi Mesh, som man kaller det på en måte. Det er sånn for at du rett og slett skal få dritbra internett på Wi-Fi'en din, i leiligheten din. Det som er at egentlig så trenger jeg den ikke. For det er ikke så sykt lenge siden jeg kjøpte Wi-Fi via Google Nest, eller hva det heter for noe, for å få bedre nett i stua. Men det hjelper egentlig ikke så veldig, fordi det er et eller annet i leiligheten min som blokkerer ut hele greiene. Så jeg føler fortsatt at jeg har litt dårlig Wi-Fi i stua. Så jeg skal faktisk unboxe den, og jeg skal sette den opp og teste den, og se hva slags styrke vi får på nettet. Jeg er ikke sikker på om jeg kommer til å ha lyst til å beholde den, og jeg har også vurdert å selge den til halv pris. Altså hvis den er verdt 9000, så selger jeg den til 4 liksom i stedet for. Men så er jeg litt sånn, jeg bruker veldig mye Wi-Fi i stua, jeg bruker veldig mye Wi-Fi når jeg streamer med GoPro, og jeg bruker generelt mye Wi-Fi. La oss åpne opp og se på den. Det var litt morsomt at jeg vant da. Det var jo selvfølgelig noen som mente at det var stagea, fordi det var en YouTuber som vant konkurransen. Men skal jeg være helt ærlig, så tror jeg ikke på hvor skjønte det en gang, at det var en YouTuber som vant. Jeg skrev jo tilbake, jeg ble jo litt sånn der, har jeg ikke lov til å delta på konkurranse fordi jeg driver med YouTube liksom. La oss bare se på den her. Og det er jo egentlig ikke så sykt spennende, men vi tester den uansett, og så ser vi hvordan det går. Selvfølgelig, det er dritgøy å vinne, men det hadde vært mye mer gøyere å vinne hvis det hadde vært en laptop eller en sånn, for jeg føler at jeg trenger en ny laptop. Begynner egentlig å bli dritsliten, men nå får jeg ikke opp den greia her. Kanskje jeg har feil vei. Her setter du opp med app-setup og greier. De boksene her er jo massive, det er jo sykeste boksene jeg har vært borte i. Sjekk de boksene her, da. Og her er det liksom litt ekstra oppsett. Masse kabler, for du trenger tydeligvis dritmye kabler. Strømledning. Boksen veier jo et tonn i seg selv, den er jo drittung. Og det her er to bokser som skal gi deg superinternett i hele leiligheten, eller huset ditt. Jeg tror nok jeg aldri ville brukt 9000 kroner på en pakke som det her, for å være helt ærlig. Vi tar og unboxer dem. De er jo stilige da, men det ser jo ut som to sånne små mini-PC-er. Det er jo faktisk det sykeste jeg har sett på lenge. Det er jo dritmange LAN-kabler bak den ene her. Det er sikkert den som skal stå i boksen med... Nei, begge to har dritmye. Hva i alle dager? Du skal sette en i ruteren. Nå har jeg koblet meg på Wi-Fi jeg bruker i stua når jeg sitter her, og så skal vi sjekke. Jeg har 500-500-linje, men med de jeg har nå... Det Wi-Fi-systemet jeg har på her nå, koblet i Wi-Fi med mesh-systemet, så har jeg, ja, du ser øverst her, 158,65 når jeg sitter her nå. Og jeg er koblet til Wi-Fi-systemet, som er liksom koblet på nettet mitt igjen, og her skal jeg ha 500-500 egentlig, men man har jo aldri 500-500 på internett vanligvis. Wi-Fi i hvert fall. Vi setter opp det her, og så ser vi hvor mye linja er på i ettertid da. Jeg har tatt med de inn på gamingrommet, og da har jeg med ledningen dem så, for jeg skal koble dem opp her. Den ene skal stå bak i ruteren, og den andre skal stå sånn minst 3 meter ifra, så jeg tenkte kanskje satt den der borte, under oppkoblingsfasen da. Så da får vi koble til den, og jeg har også lastet ned den appen igjen, for den er lenge siden jeg har brukt, så den ble slettet automatisk. Og så får vi se
Mens vi kobler opp det her, så skal det jo bare testes her. Etterpå skal det settes en der og en langt inn i stua, bare for å sjekke hvordan internetten funker. Altså, nå har jeg koblet den til, og den bare blinker alle farger. Det er jo som en PC, det er faktisk noe av det sykeste jeg har sett. Det står også liksom navnet på den her. Og så har jeg satt den andre her for å koble til den. Og der tok jeg fra vekk det gamle systemet enn så lenge. Sikkert idiotisk hvis jeg skal bruke det likevel og prøve å selge det. Jeg har ikke bestemt meg enda. Det kan være at jeg ikke har bruk for det nå, fordi det er så sykt liksom til 9000 kroner. Men det kan faktisk være at jeg har bruk for det i fremtiden. Hvem vet? Jeg skal koble opp og sjekke hva som skjer nå. Driver du kobler i tiden nå? Så får vi se hva som står etterpå. Ok, da har jeg lastet ned appen og smelt det opp sånn. Nå skal jeg ta så rett og slett gå og finne et punkt til dem. Så det blir jo bare å finne veien gjennom alle veggene og sette den opp, og så tester vi internett og sånt igjen da. Så det lyser på toppen der. Jeg har ikke tatt den plassen enda, vet jeg. Det har en betydning. Nå betyr det at det er god tilkobling. Rød betydde at det var noe feil, og blå var også noe feil, jeg husker ikke helt det. Det betyr i hvert fall forskjellige ting når det blinker på toppen der. Da updater vi de, og så skal vi teste fart og spenning etterpå, alt jeg vil si. Der inne var det der vi satt den andre, og så går vi gjennom hele stua her. Utenfor her så er det sikringsboks blant annet. Her er det kjøkken med masse forstyrrelse på internett her også. Og her er stua. Jeg satt opp boksen bak der, akkurat som jeg gjorde før. Først så stod det en boks der, en boks der, og en der inne. Så jeg tenkte vi skulle sjekke internetten. Her er altså sånne programmer du vil kunne prioritere. YouTube, direkte avspillinger, jobb hjemmefra, lære hjemmefra, nettsurfing og sånt. Det er jo genialt da. Bare så dere ser det, vi er koblet på Bettina Wi-Fi. Det er den Wi-Fi'en vi fikset i stua. Og så prøver vi, Okla, jeg har brukt det mange ganger. Se her da. Her breker vi. 500. Og 500. Det har jeg aldri hatt på wifi noen gang ever, for å si det slik. Det er faktisk helt sykt. Ikke tvil i det hele tatt på om den funker for å si det slik nå, når det er 500-500. Men, altså jeg bor i den lille leiligheten. Hva trenger jeg 500-500 linje til her inne i stua, når alt jeg driver med på PC-en er koblet til kabel, egentlig? Så jeg er litt usikker på hva jeg gjør med disse boksene enda. Jeg kommer ikke til å gi dem bort, for det kommer alltid en sånn kommentar. Gi det bort! Men det kan være at jeg legger dem ut på Finn og prøver å selge dem. Men jeg tviler på at noen, med mindre det er en bedrift eller større hus, gidder å bruke sånn. Ja, jeg så det på nett nå, det kostet nesten 10 000 kroner da. Men hvis jeg hadde solgt dem til 5 000 kroner på Wi-Fi-bokser. Jeg har jo de andre Wi-Fi-boksene også, men jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Det er jo sykt kult å vinne konkurransen og vinne såpass bra premie. Men uansett, jeg sier bare tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Har dere noen forslag til andre videoer jeg kan lage, kommentere kommentarfeltet, og så håper jeg vi snakker snart igjen. Ha det godt, dere.